Now I had the time of my life. No, I never felt like this before. Yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you. Jeg på coach og mentor i min dannelse, som jeg bedte høyne noe. Og det har jo gitt meg mye nytt perspektiv på ikon hele livet mitt. Det har rundt meg virket en ganske så stor forandring for meg. Jeg er jo en godt voksen jente, og det er klart at sånn som jeg levde frem til for 9 måneder siden, det var jo ikke det resultatet jeg ville ha. Med å snu tankemåte og måten jeg ønsker at ting skal være på, så får jeg heller det resultatet som jeg har i dag, som jeg er mye mer fornøyd med. Jeg er mye mer glad. Jeg ser glede i mange ting, og jeg har fått mange redskap og verktøy for å ta meg inn i hvis det kommer opp i et eller annet. Og så kommer jeg lettere ut av situasjonen enn det jeg absolutt gjorde før. For meg og mitt liv fra i dag og 9 måneder tilbake siden er jo et helt annet. Jeg har en helt annen livskvalitet. Det som er blitt meg nå, er en person jeg er blitt mye mer glad i. Jeg er mye mer glad hver dag. Mai Bente er en utrolig engasjerte og veldig kloke person. Og jeg er så glad for å få rett og slett å lære det som hun har lært i mange år. Det er det vi har fått på disse 9 månedene. Så for meg så er det en helt vanvittig stor forskjell på de 9 månedene som jeg har gått her. Og jeg er så takknemlig at jeg kjente at det var det jeg skulle når jeg så denne annonsen på coach og mentoring utdannelsen. Så for meg så er det, jeg hadde ikke vært på det jeg er nå, og det med den gleden, hvis jeg ikke hadde vært på dette kurset. Så go for it! Jeg har nettopp gjort meg ferdig med 9 måneder på coach- og mentorutdannelsen hos meg Bente. Det har vært noen fantastiske måneder. Jeg begynte på å melde meg på til den, fordi jeg hadde kjent at jeg ønsket både påfyll til enda bedre hjelp av folk i jobben min, men minst like viktig så var det å få hjelp til egne relasjoner, egen utvikling og det å få heve alle nivåer i mitt eget liv og få de verktøyene som virkelig kunne hjelpe meg med det. Det har skjedd masse, både i mine personlige relasjoner, i forhold til glede, i forhold til hvordan jeg opplever hverdagen. Og nå føler jeg mer og mer hele veien at jeg er den som bestemmer. Kjenner etter på hva jeg vil, glad i meg selv. Så masse tidligere begrensninger og problemer, de på en måte, de dukker ikke opp lenger, for nå har jeg fått gjort endringer. Det er magisk. Hvis du som hører dette nå har vurdert om du skal gå inn på denne utdannelsen, så vil jeg bare si at det er ikke noe å tvile på. For har du lyst å gjøre noe positivt for ditt eget liv, så er dette noe av det lureste du kan finne på. Å følge denne utdannelsen har gjort at for det første at jeg har løftet livet mitt i den forstand at jeg er en gladere person, jeg er en mer takknemlig person, men også at jeg har redskaper når jeg merker at nå er jeg på vei til å tenke negative tanker igjen, og så har jeg redskap til å hente meg selv inn igjen og finne tilbake igjen til
å være mer glad. Og finne mer glede i hverdagen. Så det, og det er jo uendelig verdifullt. Altså det er på en måte man kan ha masse her i livet, men hvis ikke man gleder seg over det, så har det på en måte ingen verdi. Så det, ja. Så jeg er veldig fornøyd. Med Bente som underviser, så vil jeg si hun er full av energi, full av inspirasjon, masse tyngde av praksis, og hun har vært en levende eksempel på at forandring er mulig. Jeg har åpnet opp en del rom i meg selv som jeg ikke visste jeg hadde, for at jeg har våkt og beveget meg forbi komfortzonen. Og da ser jeg hvor stort potensialet som ligger hos meg. Jeg blir tryggere, og jeg blir tøffere. Og jeg glemmer frykten for å feile, og er heller spent på å lykkes. Vi har uante muligheter. Det handler bare om å tro på det. Og det tror jeg på nå. Men det har vært utrolig lærerikt og spennende, varierte undervisningsformer, og innhold ikke minst. Jeg tenker at utdanningen har gitt meg mye ny kunnskap som jeg har stor nytte av i jobben som jeg har hatt som leder, og nå jobben som rådgiver, pedagogisk-psykologisk rådgiver. Alder, hvem du er, hva type du er, alle hører til, fordi at undervisningsformen blir på en måte tilrettelagt og lagt opp til at alle føler seg ivaretatt, og at vi får gå i vårt eget tempo. Jeg kan ikke måle opp resultatene i forhold til hva det koster på en måte sånn økonomisk å ta denne utdanningen, for du har fått så utrolig mye igjen på ett år. En utvikling personlig. Og jeg føler at jeg har oppdaget så mange nye sider, og bare måten jeg ser på verden på, og mulighetene, og det endringsaspektet, det har enorme gevinst og gir sum summarum en stor livskvalitet på mange områder som du ikke kan veie opp mot noen form for betaling. Det er bare helt fantastisk. Jeg er kjempefornøyd med denne utdannelsen, at jeg har fått lov virkelig å være med på dette programmet. Jeg lærer kjempemye. Så lærer vi å løfte andre mennesker. Samtidig så løfter vi oss selv. Jeg kjenner at jeg har løftet livet. Jeg kjenner at jeg har lært så mye som jeg bruker hver dag. Og så har vi hatt en kjempeflinke kursholder om jeg venter. Utrolig alt det hun har for en tålmodighet. Alt hun har lært oss her. Alle de verktøyene vi har fått. Ja, det er kjempe. Hvis du tenker på å gå på denne utdannelsen og er klar for en personlig vekst, så er dette akkurat rettet for deg, og det har det vært rettet for meg. Så får et vendepunkt, tenker jeg faktisk, i livet når du får fram det potensialet som du egentlig tar som menneske, som du ikke vet om. Utdannelse sammen i hele gruppa, en flott gjeng, blitt kjent med nye folk, vi har lært mye. Jeg føler jeg står stødigere og sterkere som person. Jeg har lært en del i forhold til jobben min, holdt på med coach og mentorutdannelse. Det takler utfordringer på en annen måte. Jeg sitter som leder, og det takler utfordringer på en positiv måte og prøver å dra frem det beste i folk, er jo egentlig utvalgt. Privat også har jeg lært mye, det gjelder relasjoner og sånt. Se på det beste i folk og vinke på en annen måte. Rydde opp i livet mitt selv, og hjelpe andre også i tillegg. Jeg har fått gode redskaper og verktøy til å holde tale, holde foredrag på jobb, og motivere andre, og få fram det beste i andre. Jeg synes det var veldig kjekt og spennende å coache andre. Se at de endrer seg på resultatet, coachingen. Og på utdannelsen har jeg med Bente, så coacher mentor, det er kjempespennende. Det har vært inspirerende. Det var mye teknikk jeg lærer på seg. Absolutt, og har lært av de beste, og det gjenspeiler seg igjen, og lærer det videre til oss.
Så det er kjempebra. Jeg anbefaler det på å være med seg.